morgen. Jeg vet ikke om Guro har sagt god morgen i dag, ja, men jeg sier god morgen jeg også. Nå er jeg på jobben. Jeg er veldig tidlig ute. Bestefar skulle egentlig ikke gjøre meg på jobb, men så har det blåst ned et tre i hagen til bestefar i går, når det blåste svært. Og så har det ikke på en måte, det har ikke falt over ende, det har landet på... jeg prøver å sette fra meg stash. Det har landet på sånne telefonledningen hans, eller TV-ledningen, eller et eller annet. Han sa ledninger, så jeg vet ikke nøyaktig hvordan ledninger, men det landet i hvert fall der. Så han måtte ringe for å få det fiksa. Og da skulle de komme og fikse det i dag, men han visste ikke når. Så derfor så kunne han ikke dra. Så Guro var så snill at hun kom og kjørte meg før hun og mamma skal være med tante Reidun til Sverige. Så jeg er litt tidlig ute på jobb. Jobb! Men jeg skal jo starte, jeg vet ikke om jeg tror ikke jeg har nevnt det her, men jeg skal starte Facebook-side for på en måte jobben, altså Lampemagasinet Moss. Så jeg tenkte at jeg skulle bruke den lille ekstra jeg har nå på morgenen til å ta noen bilder og sånn, for det må jeg få gjort snart. Jeg regner ikke med at jeg kommer til å få gjort det nå før eventuelt i helgen, men da må jeg i hvert fall ha noen bilder og sånn klart, sånn at det er litt klart da. Så det var noe annet jeg tenkte jeg skulle snakke om, men nå hadde jeg glemt det. Jo, i går. Jeg glemte helt å nevne i går. Men jeg har funnet løsningen på hvordan jeg kan få i meg nok måltid. Det er en av de tingene jeg har slitet mest med når det gjelder dette med å legge om livsstilen, for å være helt ærlig. Jeg har blitt flink på frokosten, sånn noenlunde, hvertfall når jeg skal på jobb. Men jeg har slitet med å få inn nok måltider, og jeg har funnet løsningen. Jeg fant løsningen i går, og det er å jobbe 10 timer. Jeg fikk i meg alle måltidene mine i går, fordi at jeg var veldig flink til å få i meg med faste mellomrom i går når jeg var på jobb. Så fra nå så må jeg nesten bare jobbe hele dagen, og så får jeg i meg nok måltid. Så siden jeg var så tidlig ute, så har jeg også vært innom Rema, så dere kan jo bare tenke dere, for nå er klokka 9:30, jeg begynner ikke før 9:45, men jeg har allerede rekt å være på Rema, nå ligger Rema rett vegg i vegg der, men allikevel. Så jeg fikk kjøpt litt mellommåltider og sånne ting. Jeg har salat igjen fra i går, som Guro kjøpte til meg, som jeg tenkte jeg skulle ha til lunsj, men så måtte jeg ha noen mellommåltider. Jeg har kjøpt 2 bananer som jeg kan ha til mellommåltid i dag. Egentlig så hadde jeg tenkt å kjøpe 1 yoghurt og 2 bananer, men jeg glemte yoghurten da selvfølgelig. Kan ikke få med oss alt her i verden. Så nå tenkte jeg at jeg skulle ta disse bildene, og så ses vi når jeg er ferdig på jobb. For det er klokka 8. Så vi ses om 10 timer. Hei alle sammen! Klokka er snart 3:30, og første gang jeg viser meg på vloggen. Som dere ser med bilturen, så har jeg vært i Sverige sammen med mamma og 2 av venninnene til mamma. Så det, jeg føler ikke for å dra opp kamera og så vlogge når det er... Mamma er greit, men når det er mennesker rundt oss som på en måte ikke er en del av det her, så synes jeg ikke det er høflig av meg å så liksom fly rundt og filme og sånne ting da. Jeg måtte allerede være litt asosial, for jeg måtte svare på litt sånn mailer og sånn. Men jeg har kjøpt meg 2 ting i dag, som jeg er så glad for. Strengt tatt den ene tingen er til Pia. Men jeg skal vise dere. De her var satt ned fra 900 til 400. Og altså, jeg tror ikke det er... Det er ikke ekte Uggs, eller Uggs. Jeg husker plutselig ikke hva det heter. Men de var super deilige å ha på seg. De har en tjukk, fin såle, og var veldig varme og deilige, så jeg gleder meg nå til vinteren som jeg kan ha på meg de her. Men det er som mamma sier, det er sko som brukes når det er tørt og kaldt, ikke når det er vått og slafs. Men det gjør meg ingenting. De, til en så god pris, så synes jeg det var kjempefint. De hadde noen som hadde sånn pels nedover her også, som ikke var på en måte den du
kan brette ned, for det kan du sikkert med den her. Men jeg valgte de her, for jeg synes faktisk de var mye finere. Og så, folkens, se. Det her er en sånn, til å henge på veggen. Pia har gått og sett på den her på Dorothea på Mossporten så utrolig lenge. Det er da et ågtegn. Den var nå endelig kommet på halv pris. Og det er så rart, for jeg gikk forbi butikken, for jeg måtte inn på Mossporten på do etter Sverige. Og så var det så rart, for jeg gikk forbi Dorothea og tenkte, jeg kan gå innom og sjekke da, om han kanskje har kommet på 50%. Fordi den her har stått i butikken lenge. Og så gikk jeg inn, og så jeg der han pleier å stå, der sto han ikke. Så jeg gikk til tilbudshylla bare for å sjekke, og der sto han til halv pris. Og nå har jeg endelig fått kjøpt den til Pia, for den var, han kostet nå 400 kroner. Så han har vært alt for dyr til å kjøpe sånn ellers. Men nå har vi den, og han er så utrolig fin, så jeg gleder meg skikkelig til Pia kommer hjem i dag, så jeg kan vise den altså. Jeg har laget meg litt lunsj. En litt sein lunsj, men sånn er det. Dette er et sånn surdeigsrundstykke som jeg kjøpte i Sverige. Og så har jeg mager cottage cheese, kalkunpålegg og litt grann ost på. Så det skal jeg kose meg med nå. Og så var det ryddig på kjøkkenet igjen. Eller, jeg har i hvert fall tatt ut oppvaskmaskinen og satt inn oppvask og ryddet kjøkkenbenkene. Sånn cirka. Jeg vasket noen kjeler og sånt som står der. Pluss at vi er nødt til å rydde i skapet, for jeg har ikke plass til alt sammen. Så jeg er nødt til å rydde i skapet sånn at jeg får satt inn ting, og pluss at det er ting inni skapet som ikke vi har brukt i det hele tatt i hele år, tror jeg. Så vi får ta en dag. Nå har jo Pia hatt veldig mye å gjøre og sånne ting, så vi får ta en dag som vi begge to er hjemme og ta en liten opprydning i skapene, tror jeg. Hjemmelagd mac and cheese til middag i dag. Dette er helt min egen oppskrift. Woohoo! Og så ble det godt også. Eller hva synes du, Bia? Mm-hmm. Veldig godt. Veldig godt. Ja, det er bra. Så jeg, på Snapchat, my story, så har jeg da lagt ut hele greia mens jeg lagde den. Jeg prøvde meg på det i dag. Så det er miss_moss85. Hvis dere har lyst til å se hvordan jeg lagde den, så ligger den der, ja, ut dagen i dag sikkert. Hvem vet? Frem til samme tidspunkt i morgen. Ja, så frem til klokka er 8:30 i morgen, i dag, når dere ser den her. Så, ja, ja. Jeg husker ikke om jeg har vist det her i en vlogg før. Jeg tror jeg la ut bildet av det på Instagram en gang. Men, altså, hallo. Jeg har fått gave av Gud i dag. Jeg vet ikke hvordan jeg skal holde det opp. Sånn at dere ser. Bra å se til tidligere åken. Men jeg har fått også tegn jeg har ønsket meg drit lenge. Det var veldig svært, så jeg nå. Det var liksom, det syns så vidt på toppen. Men jeg kom hjem, og så sto det i sofaen, så det var liksom første jeg så når jeg kom inn. Og hvor kult var ikke det? Nå har jeg det også tegnet. Det er jo liksom, selvfølgelig skal være bakgrunnen i videoene våre. Kanskje ikke alle, men hvertfall noen. Det er jo eneste grunn til at jeg hadde lyst på det. Så bør det jo være det. Jeg er veldig rød i ansiktet, se. Men jeg er også veldig, veldig trøtt. Klokka er 9:55, og jeg skal gå og legge meg. Så jeg sier natta nå, og så sier Guro natta senere. Men jeg har hatt en lang dag på jobb i dag. Heldigvis så slapp jeg å jobbe helt alene i dag. Jeg fikk litt hjelp fra butikksjefen i Fredrikstad, og det var veldig, veldig koselig. For hun har jeg har treffet jo før, men jeg har bare snakket med henne på telefon, så det var veldig koselig å bli litt bedre kjent med henne. Så vi ses i morgen. Da er det heldigvis ikke så lang dag. Vi skal på IKEA etter at jeg og Gura er ferdig på jobb. For å endelig kjøpe stekommen. Egentlig så kan jeg egentlig bare stryke den endelig, for vi kommer til å ha stekommen. Vi kommer ikke til å ha den i der han skal være. Det skjer ikke før om et par uker. Men da har vi i hvert fall stekommen i hus. En ting vi må absolutt takke for er at vi nå har over 1100 abonnenter på YouTube. Yay! Vi kom over 1100 i går. Vi har fått en del nå etter at dokumentaren gikk. Ja, det har vi. Det har vi, og det er så utrolig moro at flere har lyst til å følge oss og være med på denne fabelaktige reisen vi kaller YouTube. Pluss at vi har også nådd 900 følgere på Instagram, som er ganske kult. Ja. Vi er over 160 på Facebook. Over 160. Vi er snart på 200. Åja.
Vi er på 180 et eller annet, tror jeg. Ja, så det er en stund siden jeg sjekket da, tydeligvis. Og så vet jeg ikke om Guro har sikkert snakket om det, men jeg har ikke fått sagt det enda, men jeg vil bare takke for alle de utrolig koselige støttemeldingene vi har fått, både på Snapchat og Instagram, og på kommentar på vloggen og alt sånt. Det betyr så ufattelig mye, og det her er grunnen til at jeg og Guro også kommer oss over disse vonde dagene. Mm-hmm. Og vi kommer helt klart å begynne med mat på lørdag-videoen igjen. Mm-hmm. Vi trenger bare en bitteliten pause, litt på grunn av stekeovnen, og det er vanskelig å finne på ting som ikke trenger stekeovn, men også litt grann bare for at vi skal komme oss gjennom akkurat det her, og så er vi på vei igjen, vet du. Det er ikke verre enn det. Vi er alt for glad i å dele med dere. Ja, matlagingsvideoene er en av de tingene som vi synes er morsomst å lage og vise dere. Så selvfølgelig kommer vi til å fortsette med det, og spesielt på en måte det at det går jo inn i denne livsstilsendringen som vi er med i også, liksom. Så når vi finner en god, sunn oppskrift, så har vi lyst til å dele den også. Mm. Men vi har også lyst til å dele de som kanskje ikke blir sett på som så sunne, men som vi ikke spiser hver dag, men som vi spiser innimellom, og det er så lov. Ja. Og så var det en ting til som jeg skulle snakke om, som totalt forsvant nå mens jeg preka. Ja. Hva er det da? Det er sånn som skjer for alle våre andre, og det er når du preker. Nei, det fortsetter med mat på lørdag. Jo! Det hjelper å gå gjennom hva man sier. Jeg ville bare fortelle det at vi har i den, når vi tester kjøkkendingser-videoen våre, så sa jo Guro det at vi hadde nok til en video til. I dag så har jeg vært på eBay og kjøpt inn mer stash. Så det blir i hvert fall en video til etter det. Nå tar det jo litt tid før de kommer sikkert. Men dere må fortsette å sende oss forslag til ting vi skal teste ut. Den ene tingen jeg kjøpte på eBay i dag fikk vi faktisk forslag fra dere. Ja, jeg har også sett på den første vi fikk forslag om, men jeg har ikke fått kjøpt den enda. Nei. Så vi elsker at dere har lyst. For det første så virket det som dere likte de videoene veldig godt. Og vi synes det var veldig gøy å teste ut sånne ting også da. Så hvis dere har flere kjøkkendingser vi bør prøve, så vær så snill, send oss en link eller hva det nå måtte være, bare sånn at vi får vite om dem, sånn at vi kan teste dem i en video, for det var utrolig gøy. Jep. Da sier jeg natta. Pia har gått og lagt seg. Jeg skal nå redigere vloggen. Jeg sitter jo og svart på alle de utrolig flotte kommentarene vi har fått på vloggen fra i går. Dere varmer hjertet vårt, folkens, og vi setter så utrolig pris på alle tilbakemeldingene vi har fått i hele dag. Dere er helt ærlig de beste seerne i hele verden. Det er helt klart, altså. Så vi har hatt det mye bedre i dag. Det var bare en sånn ting vi måtte få litt avstand fra, kanskje, og sånne ting. Og mat på lørdag-videoene, de kommer tilbake. Det blir bare en liten pause. For som jeg skrev på en kommentar som jeg svarte igjennom her, at jeg er alt for glad i det å lage mat og bake og sånt, og ikke dele det med dere. Så de kommer tilbake. Bare gi oss litt tid, så er de tilbake. Så da sier vi bare tusen takk for at dere så på i dag. Ha en veldig fin dag. Og så ses vi i morgen. Natta.